velkommen til det kulturelle alibi. I dag er vi her på H. Gamle Prestegård, og anledningen er åpningen av Sven Undheim og Inger Haugen sin utstilling av. Sven Undheim, det er en jernskunstner som presenterer malerier og tegninger. Og Inger Haugen er multimedia, og det er dans og alt som kommer her. Og det er, temaet er ild, jord, luft og vann. Og det er også tema for H. Gamle Prestegård sin 10-årsjubileum. Men vi ønsker dere velkommen til en smakebit fra dette.
Ja, det var det vi hadde i dagens kulturelle alibi. Og nå gjenstår det bare å ønske dere velkommen igjen neste tirsdag 19.30. Takk for meg. Ja, kanskje jeg kunne hjelpe deg med... Ja, hold den. Ja, skal vi se. Oi, den var lang. Ja, det... Kan du kutte den der? Var det snabben som stikker opp der, Anne? Girstangen. Ja, den kan du bare fjerne, den har ikke noe bruk for. Ja. Veldig bra dette her, du. Bare du kan ta så spissen litt foran, så blir det lettere for meg å treffe garasjen. Hvor mange hester har du her, da? 150. Det er litt lite, du. Vi sier 300, vi, og så leverer du på torsdag. Umulig når det gjelder bil. Fullt mulig når det gjelder PC. Cnet lanserer sin egen PC, satt sammen i Norge nøyaktig slik du vil ha den.